Langt fra utlært, men Ronny Deila er selvsikker nok til å utfordre Drillos tankegods. Masse ting av det Drillo sier som jeg er enig i, men vi må ikke bli blåøyde. Vi må se hva som skjer internasjonalt, og der er det veldig lite medløpspasninger. Det er pasninger på fot. Det kan være medløp, men det er rett på fot, og spill på feilvente spillere. Og det er klart, hvis vi skal klare å få internasjonale spillere fremover, så må de være gode på de tingene. Og hvis vi da spiller over i norsk fotball, så kan vi glemme å forut. Heller ikke i Vålerenga er ballbesittelse et fyord, snarere tvert imot. Vi ønsker å ha ball mest, for det er mest morsomt å være fotballspiller og ha ball. Og da tror vi at vi klarer å skåre flere mål, og motstanderen skårer ikke. Det laget som har det beste passningsspillet, det vinner stort sett serien. Når du legger det frem sånn, så er det her brudd med det som er god norsk landslagsfotball i hvert fall. Det er vel ganske langt unna det.